Ja, mitt spørsmål går til finansminister Siv Jensen. Hvor viktig var det for Fremskrittspartiet å ha flere statsråder enn Venstre og Kristelig Folkeparti til sammen? Og hva var det Bård Hoksrud gjorde feil som gjorde at ikke han kunne resirkulere til en eller annen nyopprettet statsrådspost som han har gjort med Nikolai Astrup? La meg først si Bård Hoksrud ikke gjort noe feil i det hele tatt. Han har gjort en fremragende jobb. Men det er nå en gang sånn, det er ikke plass til alle man kunne ønske seg i en regjering. Det er statsministeren som til syvende og sist tar disse beslutningene. Jeg er fornøyd med hvordan departementsfordelingen har blitt mellom partiene. Men jeg skulle gjerne sett med Bård videre. Men så er det jo også sånn at også Fremskrittspartiet har masse flinke damer. Og derfor er jeg også veldig stolt av at vi i dag har fått Ingvild som statsråd. Jeg kan ikke bare ha menn, eller fra Fremskrittspartiet. Så glad for at vi også har noen damer.